Ja, da er vi fremme på parkeringen på Elgå. Nesten 12. Båten går om en halvtime. Da er det bare å ta den obligatoriske skålen og så bære innover. Og så setter vi marsj straks. Ja, da har 5-2 sleppt oss av på Røa. Da skal vi straks tråkke innover. Det gleder vi oss til. Ha det bra, 5-2. Ja, da har vi kommet til, ja, da har vi kommet til brua. Skal vi krysse den. Hvor nå råtner plank. Det var en liten bil på andre siden. Ja. Det var veldig mye mygg. Nå har jeg gått gjennom Bjørkeskauen. Kommer derfra. Forholdsvis greit tempo å gå i. Ja. Greit terreng. Ja. Jeg regner motorveien her. Da er vi på plass. Det røde spredder. Vi har ikke gjort noe med bålplassen enda. Vi har bare kommet oss til den campen vi hadde i 2009. Så vi har gått litt opp og ned for å finne plass, og så fant vi en til slutt. Yes, da blir det årets første bål. Yes! Og jeg tror det var den gamle bålplassen vår for 9 år siden. Ja, det er morgen søndag. 30 trinne, men sovna som stein med en gang. Sliten jeg i går, men får den pusse litt tenner og komme i gang med dagen. Ja, da koker opp vann til morgenkaffen. Tenkte jeg skulle overraske en Trond med kaffe på madrassen. Liggende lege. Han ligger og sover ennå. Det begynner å regne skikkelig igjen. Så er det greit da, tarpe i hvert fall. Fikk jeg kaffe også? Ja. Ja. Koselig da. Ja, ja. Få kaffe på liggende lege. Får sove litt lenge i morgen da. Ja. For kaffe. Det er taktisk greit, det. Det hørte jeg da jeg fikk det med primusen, så tenkte jeg ligger litt til. Ja, og nå kommer kaffen. Ja, ja. Ny dag! Skål med kaffe. Skål med kaffe, ja. Snart frokost. Nå er det regnvær, som det var i stad. Nå sitter vi inne innen tarpet. Slapper av. Som er annet å gjøre, men vi har vært å finne ved i hvert fall. Ja, det er litt dårlig bildekvalitet, for linsa er litt fuktig, men Trond har akkurat kastet ut det.
dro seg rett på en ørretpinne. Eller pinne, den så jævla fin ut. Kjører. Nå er den i gang igjen. Se på den. Se på den. Er den innenfor? Nei! Ja, nå regner det rimelig hardt. Men vi fisker for det, og Trond tok en fin ørret i sted. Røa. Ja, da skal Trond filtrere, så han begynner med å skjære et skrått snitt rett under, eller bak gjellene. Han kjøpte også egentlig en filetreskniv. Skjæreren som skjærer langs med ryggraden. Det er ikke så lett når det er bløtt. Alt er bløtt da. Han skjærer langs ryggraden. Ja, det ble en liten fylle. Funket bra det. Det er bra. Da freser vi filetene i panna nå. Krøllet seg litt, sånn rulling som de kalte det. Jeg prøver å smake øret allikevel. Ja, da er det dags for å legge seg. Så nå skal vi komme oss her. Settle down i påsen. Det skal bli godt. Nå har det vært regn og kaldt i hele dag. Og ja, da er vi i hvert fall satt til å sove litt snart. Der er det, vet du! Ja, han inne i teltet ved siden av. Ja. Det, vi er jo... Vi er naboer. Nabo. Vi ligger 1 meter og 20 centimeter unna hverandre. Ja. Men for god natt, da. God natt, ja. Snakkes til i morgen. Det gjør vi, vet du. Eller etterpå, heter det vel, for det passerer midnatt, da. Kanskje etterpå, ja. Ja. God natt. God natt, ja. Der lokker vi. Ja, god morgen. Da er det her tannpuss. Det er ikke peil til å plukke her, men... Åh, det er han i hvert fall. Så til det tolag, det ser jeg av feber. Vi har laget noen spikkevende flis i går kveld, som skal ha tørt i dag, så vi får fyre opp bålet. Her er det matlaging på gang. Ja. Da er det rett på varmen. Rett på varmen, ja. Varmt, tror jeg. Dagens frokost. Dette ble godt. Trona, hva er det du spiser? Hva? Spiser du tomatsuppe? Tomatsuppe. Og pita brød. Pita brød. Det er godt. Nam, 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 nam. Yes. Nå skal vi offre en liten konjakkork. På godt fiske. Her er dusjstasjonen. Så går vi videre nedover her. Så skal vi ned til teltplassen. Så vi bruker alltid å ha en sånn gedigen camp. Teltet her. Så teltet her, ja. Så er det deilig å ha tarp over. Det kan regne og blåse så mye du vil, og så er det lunt. Det er inne her, så vi ligger med inngangene mot hverandre, sånn. Ganske sånn. Thank you.
bra. Fiskestrikket med mark og dupp. Funker det. Ja, siden det 10-årsjubileum i dag, så kjører vi viltkrytet til middagen. Den masse godt i. Vi snakker 522 kalorier. Klar. Dillsaus. Det skal han feire med. Den har jeg ikke smakt før. Det blir godt. Vi får se da. Ja? Det var jo ikke så verdt den andre da. Det blir farget ansiktet da. Ja. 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 Det viltkryte, og så det konjakk. Det kombinasjonen sin er gitt. Det blir godt. Tyreboll. Ja, der det fisk. Det ikke så lett å filme og fiske samtidig. Som jeg kommer opp her. Den heldig hvit. Trond har fått fisk. Nei, vi ser da. Se på målet. Fisk er fisk. Der da. Ja, han har slukt, eller? Bare bålkos etter en dag med fiske. Som jeg sikkert har fått med oss på film også, og blitt fisk i dag også. Så ble jeg en fiskerullings. Tirsdagsmorgen, oppgatt til sol. Fikk gjort vaske. Vaska og flyttet litt klær. Så må du vaske håndklær og litt sånn også. Så er det frokosttid snart. Så god morgen fra Røa. Ja, nå skal vi pusse litt støvler, og så skal vi gå en tur over til Røvål litt, og så skal vi se om vi finner et fiskevann. Så er det et stort camp, og så er det Røvålen der. Så skal vi se om vi går oss opp til en av de vannene der, så vi finner en sti. Ja, da vi kommer frem, så vi sitter og ser ned på Hegresjøna, så vi skal fiske der senere. Og det ligger der. Så skal vi bare, nå har vi egentlig bare rekket av turen, og så skal vi gå ned og hente fiskestenger og sånn. Finne en grei vei. Skal opp hit og fiske litt senere i dag. Da vi ute og går på tur også. Nå skal vi til ned til læreren, skal vi følge kompasskurs hele veien. I helt greit terreng. Ja, nå fra Robbins, tursjekk. Ja. Den har du kjøpt.
kjøpt opp på Vildmarksbutikken. Ja. Det er samme merke som teltet og liggeunderlaget mitt. Kan du ha med litt? Ja. Nå har vi ikke noe mer, da. Nei, den er veldig greit, da. Så vi teste den, da. Ja, det var spått en mellom 12 og 13 varmegrader i dag. Det er refle 20 grader. Sekk i praksis, der er fylt den opp med litt forskjellig. Skal vi ned og fiske med både meite og flue. Teste flua nå. Rødavann og Smirnoff, det kaller vi for kaldkjeft. Ja, bare litt tips til folk som skal opp i Røa og ha med seg kano. Så kan vi si at det blir veldig mye bæringer. Så hvis ikke ser i bakgrunnen her, da er det trapper på trapper på trapper. Og så får du den her midt i. Midt i. Så da er det i hvert fall. Før det kommer opp i Roasen, så er det i hvert fall 8-10 bæringer. Trondfisk. Ikke tråd bakover, da. Vi ser om vi får med bildet her. Hvor er strømmen der, så er det spennende å se hvor stor han er, da. Ja, da er det matgilde. Nå skal vi kose oss litt med vilkryt og nøtter og kognak og fyrebål. Ja, fått meg ny fiskehatt. Den synes jeg er veldig bra. Kappers. Da er vi fortsatt ved Røa ved campen. Nå ser vi de fjellene som er høyest i bakgrunnen her. Det er på andre siden av Femund. De heter for Flenskampene. Høyestumpene er 1292 meter. Ja, god morgen. Da er det onsdag. Onsdag morgen. Her er det nå. Ny dag. Nå skal vi opp til det vannet oppi der. Og fiske. Var ikke for mye regn. Men vi tar med regnjakka, vi. Så, god morgen. Ja, da har vi et bittelite kjern rett overfor stien omtrent. Så det er litt sånn at han skal ikke gå forbi det vannet han tenker at nei, der er det ikke fisk. Men her tror jeg faktisk ikke er fisk. Ja, da er vi fremme ved det vannet som jeg ikke husker navnet på nå. Heggkjønna eller et eller annet. Ikke så langt unna campen. Ja, da er vi tilbake fra vandring. Følger merkingen, så her er campen, fugleperspektiv. Da steiker vi
disse småtassene jeg fikk i sted. Det var på målet i hvert fall, det som er lovlig, så det er filet da. Som har studert felli fileteknikk, så da blir det sånn. Ja, god morgen fra Røa, torsdag. I dag. Det var fille på i dag. Ikke noe godt tur, tror jeg. God morgen. Ute på en sånn liten rekketur hvor vi skal finne alternativ vei ned igjen til brua og brygga. Da har vi finnet en som er mye bedre. Den er så å si flat hele veien. Litt røtter gjennom skauen, og så er det ellers veldig greit. Ja, da skal vi ha litt sen lunsj. Så her er det spist steiket i brua. Så den blir sprøstekte, samme spekskinke, som blir super salt. Og så er det pasta oppi her. Og fire ball. Den var fin. Og bada. Det er vel så å si den pensen. Den tror jeg ser grøy ut, den. Hvis jeg legger mobila til, så er den innenfor. Nå har vi filtrert. Den er rett. Tatt bort alle beina. Tror vi har finnet en tjuvfisker her. Gå bort til der. Trond har fisk. Datten har. Ja, men da har han fisk. Den er rein, den kroken, eller? Ja, ja. Der er det bare å fortsette. Ja, ja. Får slipe øksa litt i gang. Da er det fredagsmorgen fra Røa. I dag skal vi tusle nedover. Akkurat krype ut av teltet. 15 grader, tenker jeg. 13. Ja. 15 grader. Litt kald vind. Perfekt å gå i, men det er jo surt å stoppe til. God morgen! Ja, det er som sagt fredag, og vi holder på å pakke ned campen her. Vi skal flytte oss ned til Rødsanden. Vi skal gå dit etterpå. Først må vi slippe å stresse med båten dagen etterpå. Ja, da har vi ryddet av campen, og her er det bare bollplassen igjen. Her sto tarpe her jeg står nå. Her borte. Nå skal vi ta en sigg, og så stikker vi. Ha det bra! Ja, da har vi gått 25 minutter cirka. Nå har vi stopp her, en liten teknisk stopp, måtte jeg si. Få i seg litt å spise, og så, ja, kvarter igjen kanskje.
ned til brua. I sånn terreng. Godt mot. Kjent bilde. Snakkes. Ja, da går vi nedover. Det er knallfint å gå her. Bare flate steiner omtrent. Ja, da har vi etablert camp her langt der nede. Satt opp teltet, og så har vi spist middag. Drikker kaffe. Ja, da er vi køya på Rødsanden, som står oppe for allmennheten. Så her kan hvem som helst gå inn og sove, skrive hytteboka. Ta seg en matbit. Så må jeg legge en liten hilsen. Ja, her er hjemmet vårt siste natta ved Femund. Rødsandkoja her. Rødosbu heter det egentlig. Så her skal vi bo i natt, så vi okkuperte her. Det er ikke alt det som ser vinduet her bort. Ligger den litt forskjellig. Her skal vi bo. Ligg og bo. Ja, da er dyra husdyra utenfor her. Kom ut da. Står den og pisser. Sånn pisser en reinsdyr, bare så vet du. Hvor er vi nå, Trond? Nå er vi nærmere frem. Ja. Da heter han Rødvål. Rødosbu, da. Rødosbu. Bare ledig, så da tar vi en natt her. Mm. Bedig. Mm. Fy faen. Slipp å frise. Fyrer vi om den, da. Ja, ja. 35 varmegrader opp under taket her, så da. Ja, ja. Det var smooth. Det var avslutningen på turen her. Takk for nå. Da driver vi å prøve å fiske akkurat i munningen til Røa Vassdrag. Her går det både ørret og harr. Lake. Gjedde har de tatt det her også. Midnatt i Rødåsbua. Ja, da har vi takket for lånet. Så da tror jeg vi har fått gjort det ryddig og fint her. Feil litt ekstra på gulvet. Så ligger det opptenningsved, og så ligger det en litt ekstra ved der. Så nå fyre og kosse seg. Neste som kommer. Nydelig dag ute. Strålende vær. Sekka klare for avmarsj, pluss at vi tar med oss litt søppel derfra. Så ha det bra, Femund.